Ja, Vømmerdalen fraflytta og ned dem tok på leggen, men ennå går det saue og beite utom veggen. Og ennå er det lys i den lille røde stuen, hos enka etter felespiller Jakob Vømmerbuen. Det er kaffe og takk. Takk, takk. Du, Martha, minnes sikkert den gangen du ble gift. Nei, men jeg minnes han Jakob for på vift. Ja, brukte han Amors bue da, og ikke den åt fiolin. Han Jakob, han brukte snus, han brukte og brukte før i tiden. Det var dris og snill. Det var vel lange dager da, og hardt å være ung. Det var en tredjekant til Oslo som fikk trasøljetten på ungdom. Det var vel magert her på Gømmelbuen, særlig før krigen. Ja, Jakob drakk så dærlig, han var vestgang. De sier han du skulle ha vettet, og det sier. Fortell om episoden da han Jakob var for kongen. Nei, hysj, Jakob var så dørga full en kongen. Han rabet ja, vi elsker, og han slapp en digel fjert. Og fortsatt med en joik, han tryggles, det var populært. Hallingkast og hoppkast. Men hva sa kongen da? Typisk Jakob, dere fleipen. Men hva sa kongen da? I det her på videotapen. Den kan vi se på senere. Han Einar? Jeg sa senere. Åh, han Einar. Jeg var tød på tuppebolla da jeg treffet han Einar. Han Einar. Han Einar lette vi våre. Det er en Jakob som er viktig. Han Einar var en luring, men det er veldig beskjeftig. Ingen vet hva vi gjør, men han Jakob jo var skala. Så du og han... Og ja, da vi tøva som var skala. Ja. Jeg lurte på den gømmelsøen som gikk ut på ekra. Han som mekra på? Ja, det var vel det han mekra, ja. Nei, det var da bare tull, det bare fylle fantasi. Det var tausa bort på plassen som var ut av griseri. Ja. Det høres ut som nok to har et åpent ekteskap. Nei, det var stengt i begge en, og det endte med drap. Med drap? Ja, ja. For tausa bort da finne nye mura. Men en av han fikk skylda, han var direkte lura. Han Einar, og nei, og nei. Tusen takk for kaffen. Det var artig at du kom. Hva holder du der i handa? Det er en kniv som er bra krom. Det er vel best å droppe den og konsentrere om minnen. Hvis du er vår søskenbarn til Henrik Oliver Rinnan.